Velkommen! Vi skal i denne filmen se på funksjoner med inn- og ut-parametere. Dette er en veldig nyttig egenskap ved funksjoner, som gjør at vi enkelt kan sende og motta informasjon til en funksjon fra utsiden. I dette eksempelet skal vi lage en generell funksjon som ganger sammen to tall. Så jeg begynner å deklarere funksjonen ved å skrive function, og så navnet på den. Den skal hete ganger to tall. Når vi tidligere har hatt disse parentesene, så har vi ikke Tenk så mye på hva som skal være inni der. Men her kan vi altså definere noe som kalles for funksjonens in-parametere. Hvis jeg nå skriver tall 1 og tall 2, så betyr det at jeg nå har tilgang til to variabler inni funksjonen som heter tall 1 og tall 2. Og disse kan jeg gjøre hva jeg vil med. Denne funksjonen her skal jo gange sammen to tall, så da skriver jeg var, resultat er like, tall 1, med tall så Uansett hva tall 1 og tall 2 måtte være, så vil jeg nå ta og gange de sammen. Jeg skriver også ut resultatet i konsolloggen, bare for å sjekke at funksjonen fungerer. Slik. Vi vet jo ikke noe om hva tall 1 og tall 8 er. Er. Så dette må vi forklare når vi eh, kaller opp funksjonen. Så når jeg ønsker å kjøre funksjonen, så skriver jeg bare navnet på funksjonen. Men nå må jeg gi den det som kalles to inn-parametere. I dette tilfellet så er dette totalt. Så hvis jeg skriver 2,6, så er det slik at det, det totallet, første to-tallet vil tilsvare den første inn-parameteren. Så tallet to, vil bli lagt i variabelen tall 1, som brukes inne i funksjonen. Det neste tallet det vil bli tilsvarende lagt i den neste variabelen, tall 2. Så inne i funksjonen her så vil tall 1 inneholde tallet 2. Og tall 2 inneholde tallet 6. Og så skriver vi ut resultatet etter at vi ganger det samme. La oss se. Der ser vi at vi får 12. To ganget med 6. Her kan vi nå endre til det vi måtte ønske. Tre ganger med syn, slik. Jeg lagrer. Og kjører en gang til. 21. Fordelen med dette her er at vi nå, hver gang vi kaller funksjonen Så kan vi nå Skrive inn de inn-parameterene vi selv ønsker. To ganget med åtte. Minus tre ganget med ni, osv. Så, så hver gang vi kjører så kan vi nå bare sende de inn-parametrene vi ønsker selv. Og de tallene vil bli ganget sammen. Jeg lagrer og kjører, og da ser vi at uh, her kjører vi funksjon tre ganger, men da med forskjellig inn-parameter.